Det står skrevet i evangeliet etter Matteus. Jesus tok til orde og sa, «Jeg priser deg, Far, himmelens og jordens Herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige, men åpenbart det for umyndige små. Ja, Far, for dette var din gode vilje. Alt har min Far overgitt til meg. Ingen kjenner Sønnen, unntatt Faderen, og ingen kjenner Faderen, unntatt Sønnen, og den som Sønnen vil åpenbare det for. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere, og lær av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjerte, så skal dere finne hvile for deres sjel. For mitt åk er godt, og min byrde lett. Slik lyder det hellige evangelium. Godt nytt år, alle sammen. I dag er dagen for å se tilbake. Se tilbake på året som har vært, og alt som har skjedd av både oppture og nedture. Og så er det dagen for å se framover. Et nytt år ligger foran oss med blanke ark. Og mange bruker dagen i dag til å komme på nyttårsforsettet. For å finne ut av hva de skal gjøre for å bli en bedre utgave av seg selv. Men teksten i dag møter oss med et annet fokus. Der ligger ikke fokus på hva vi kan gjøre for å bli bedre eller få det bedre. I teksten så sier Jesus, «Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile.» Og han sier at vi skal ta på oss hans åk, for det er lett. Så ligger ikke oppgaven i å fornye oss selv eller bli en bedre utgave av oss selv, men å hvile i Guds løfte gjennom Jesus på at han tar oss imot akkurat sånn som vi er. Og så vet vi etter de to siste årene med pandemi at hva framtiden vil bringe har vi ingen kontroll på. Men da kan vi, som i sangen vi hørte i stad, be at Gud må bli hos oss, uansett hva som skjer. Uansett hvordan 2022 blir, så sier Jesus, kom til meg. Godt nyttår, alle sammen. La oss be. Himmelske Far, alle tider er i din hånd, og din velsignelse strømmer oss i møte hver eneste dag. Du har fulgt oss gjennom sorger og gleder, og vist din kjærlige omsorg for oss. Det takker vi deg for. Likevel er vi bekymret for dagen i morgen, som vi ikke kjenner. Derfor ber vi deg i Jesu navn. Gå med oss inn i de nye dagene, så vi får overskudd til å gi og glede ved å ta imot. La det kjennes på oss at riket er ditt, og makten og æren fra evighet til evighet. Amen. Thank you.
ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gir deg fred.